Fra Hønefoss kommer her. Ja, kommer Myhre her i sin svarte... Ah, det er bra! Ja da! Og gjør en bra sving der. Fikk ganske bra flyt gjennom der. Bør absolutt kunne være med her nå. Gjør 41,99, men det er bak. Er 2,04 bak. Det virka som dette gikk veldig fort, men det går ikke fort nok, tydeligvis. Nei, det gjør det ikke. Og drar seg til mål. Han klarer jo ikke det på slutten her nå, da. Han ligger så langt bak. I det Petter Paulsen gjør seg klar. Og går til en femte tid på 1.05.16. Petter Paulsen i sin BMW. DAF Motorsport Gjøvik. Ja, det er ikke BMW, det er vel Citroën, det der, da. Nei, det er BMW, ja. Det er det. Kan du se. Og går til passering på 41,82. 1,87 bak. Ingen som har tapt åpningstida til Terje Morstad ennå, på 40,29. Og drar seg mot mål. Petter Paulsen inne, hvert øyeblikk. I det kommer en friskus her nå, skal vi se. Vi er inne der, det går til sjette tid. 1.06.55. Tom Einar Aasrud kommer! Nå, Tom Einar, nå må du vise hva du er god for! Ja, Vanvolin hopper bra der! Tom Einar Aasrud, ja. Var nede på en 11. plass i går, burde jo absolutt vært lenger fremme. Se om jeg får til noe nå her nå, da. gjør han. 1,42 bak, 1,42 bak. Går heller ikke fort nok med Tom Einar Aasrud til første mellomtidpassering i hvert fall. Nei. Og sluttiden til Terje er 1,00,66. Og vi er straks inn i mål med går til andre tid der. Tom Einar Aasrud, 1,01,71 gjør han. Ja. Kristian Aasrud fra Hadeland kommer her. I en Volvo 242. Nei, 41,04, 1,09 bak. 41,04. Håkon Ask fra Modum Sigdal og Hokksund er i løypa. Vi er inne på 1,02,09 og går til en tredje tid med Aasrud i det Håkon Ask er på vei oppover. Kjørte til 9. plass i går. Var nesten finale. Går til 40 minutter i passing på 41,32. Er da 1,37 bak. Så er det Runar Thon som skal gjøre seg klar.